Deltakerne skal reise tilbake med tid, gjenoppleve fire rom og hendinger som har skjedd i de rommene. Dette oppdraget får de av en vitenskapsmann som har lagd en kunstig intelligent robot. Ja, vi holder på å eksperimentere og utvikle et digitalt escape room i samarbeid med NLA. Og da ser du, da kommer det en knapp, og da plasserer du den der du vil. Men det er ganske intuitivt her også. Det er egentlig bare å begynne å klippe på disse her, og så eksperimentere litt. Da ser vi go to scene. På rommet vårt så skal vi ha en lampe som skal blinke, og det skal på en måte være en morsekode som skal gi et hint videre til neste post. Målet i hvert av disse fire rommene er å få åpne en stresskoffert og finne på en måte en puslespillbit som de skal bruke til slutt. De må også bare løse et kryssord for å komme fram til et løsningsord for å komme seg ut av rommet og videre til neste rom. I tillegg blir det på en måte masse sånne interaktive ting de kan klikke på for å lære seg historier om hva som har skjedd i rommet. Da får vi se filmatisering av hendinger, for eksempel at denne roboten han har lært seg tidligere at man kan dempe lyden av en ring av klokke ved å legge en pute over. Og da gjør han det samme for å dempe lyden av en katt som skriker og skråler. Men uheldigvis da dreper den katten. Hvert individuelle rom skal ha sin egen sånn bakgrunnsmusikk som skal gå på loop. Så det er liksom det er hensynet vi må ta at det må ligge litt i bakgrunnen. Det må ikke være så dominerende. Og det må kunne gå på loop. Altså, jeg hjelper med å lage musikk til det rommet, det tredje rommet, som skal være litt skummelt. For alle rommene har hver sin vanskegrad, eller skummelgrad. Og dette er det ikke så lett å lage noe som er litt skummelt, så jeg har en blanding av litt piano her og litt orgel. Min katt i alle fall driver og river opp avispapir. Ja, så vi kan ha liksom at der er forskjellige avispapir, og der er rev opp, så du kan ikke lese hva som står på dem. Vi har planlagt en oppgave hvor vi tenkte at det skulle være en stresskoffert som har da to forskjellige tretallskoder. Og så må man finne ut hva de tallene er gjennom å finne forskjellige ting i rommet. Og da tenkte vi kunne ha for eksempel noen lyspære som, hvor det er alle unntatt to, for eksempel. Og da er det så mange som er lyst opp som er tall. Eller vi kan ha hvor mange aviseklipp som er på gulvet som er blitt revet av en katt, for det er jo en katt. Jeg hadde litt lyst til å lage et rom der hvor der er masse PC-skjermer oppe med forskjellige program og mye uforståelig da. Som senere da, når du kommer lengre i pøsselet, så vil du oppdage at det var hint hele tiden. Eller kanskje noe vil skru seg av og på utifra om du får det til eller ikke. En plass i rommet så ligger der en sånn telefonkatalog. Og hvis man trykker på den, så kanskje man får opp en video av at denne gale vitenskapsmannen har bladd opp på en side. Og da blir den siden viktig for deltakerne på Escape Roomet, så må de finne ut hva de skal bruke siden til videre. Kanskje finne et tall til en kode eller noe sånt. Og så kommer det da en twist med at denne roboten har faktisk fått nyss i planene til skaperen sin. Og har laget generert et tid da, som deltaker kan reise til. Og derfor er det så at vitenskapsmannen og utgave
skjønn harmoni og prate med hverandre. Så det er på en måte den... Det blir både en sånn litt rørende slutt, men også litt sånn comic relief. Og, ja. That's the gist of it.